Velkommen til en ny vlogmas, og i dag så har jeg sminket meg. Det er litt sånn... Klokka er nå 1:15, og jeg skal dra til Oslo klokka 3. Jeg skal ta tog som går 8:03. Så det er en stund til, jeg vet ikke hvorfor jeg gjorde meg klar. Men i hvert fall, jeg har allerede gjort meg klar, så jeg tenker at det jeg skal gjøre nå er å slappe av hvis jeg er på serier og sånt, og bare kose meg. Så vi skal, eller jeg skal møte Sille på togstasjonen i Oslo, fordi hun har vært i Oslo natt, og så skal vi dra til Sander, eller da Randulle, og så legge fra oss ting, og så skal vi dra dit sammen. Jeg vet ikke helt når vi drar og sånt, jeg vet ikke hva jeg skal ha på meg enda, fordi nå har jeg bare på meg et alternativ antrekk så lenge. Jeg vet seriøst ikke hva jeg skal ha på meg etterpå, men det får gå. Buksa her blir full av lo, det er litt irritert. Da tenker jeg vi bare ses når ting skjer, og så skal jeg ikke love dere at jeg tør å gå rundt i Oslo og filme, fordi det tror jeg kanskje mest sannsynlig ikke skjer, fordi jeg er litt pingrete. Nå er klokka snart 3, og jeg skal begynne snart å gå ned mot togstasjonen, som er Street Down. Så jeg legger egentlig bare kamera i baggen her, så snakkes vi når jeg er i Oslo. Ha det! Neimen, jeg har tatt over vloggen til Amalie! Du har camp hos meg. Sille er dritsliten for visse grunner. Sorry, Sille. Sånn er det bare. Du vet ikke, du vet at jeg snakker her. Ja, men nå var det voldsomt, liksom. Ja, det er vlogg, det er kamera på. Så ja, vi skal rett og slett feire... Det er skikkelig tjukke, det er ok. Vi skal feire Markus i dag. Markus Sandnes, aka Murdrox. Han blir 18 år. Det blir spennende. Hva har dere tenkt å gi han i bursdagsgave, jenter? Hvor mye? 4 øl. Fordi... Ikke si det. Nei, ok, greit. Ikke si det. Du liker... Se, den er lang. Åh, det er en av de kule. Det er en av de kule, takk. En av de kule, han er så lang. Så jeg skal bare vise dere min heim. Jeg tar over hele vloggen. Dette er mitt hjem. Dette er min stue. Jeg har prøvd å jule det litt til. Ikke bare den julelua der, men jeg har noen sånne lysestaker og lignende. Og så... Ja, riktig. Og så har jeg jul der. Det er egentlig det. Og så har jeg jul der. Og utover det så gleder vi oss til bursdag. Gjør vi ikke det, Amalie? Jeg har sett, det er min gave. Må man tro hva som er i den innpakningen der? Jeg vet ikke, jeg aner ikke. Jeg tror det. Jeg tror det er Fortnite V-Bucks. Ja. Bli fort det. Så hva skal vi krone av vloggen med? Da sier vi, ses vi, ser vloggen videre hos Markus? Ja, nei. Nei, ok, greit. Da ser ikke dere en dritt fra Markus sin feiring. Alkohol, tenker jeg. Nei, men du kan filme fjes til Markus og alle andre, Sille også, for du holder på å sovne. Nei, men da ser vi hva som skjer videre, rett og slett. Og mer enn det vet jeg ikke. Rett. Yay! Kjør party! Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til min bursdag. I dag så er det min bursdag, og dette kommer til å bli en sjukt smashende lagknapp her. Og så kommer vi til å skje noe sjukt. Hva da? Og så håper jeg du klinker til subscribe-knappen på meg og Amalie. Det hadde vært sjukt. Ok, uansett, her er litt av festen. Nei, der er du god. Ja. Ok. Nei, ikke du god. Over og ut. Sånn, da har jeg kommet meg hjem. Det er 9. desember, er det ikke det? Jo, jeg må beklage, dette ble en super duper dårlig vlogg, men når jeg er i Oslo og på fester og liksom er med disse youtuberne jeg også aldri er med, så vil jeg gjerne bare være med dem i stedet for å drive og filme alt. Så jeg håper dere forstår det, men jeg prøvde å filme litt grann på telefonen min. Anpusten, jeg kom nettopp inn. Siden vi sov hos Sander, så blir det her en dulle, så ville jeg heller ikke putte trynet opp i meg kamera opp i trynet hans i dag, fordi vi var nå ganske redusert alle sammen og var sliten og bare stå og se på film og slappe. Så nå er klokka 11 snart, og jeg er sliten, det skal jeg bare si. Men det var en utrolig morsom bursdag, og det var bare så fint. Det var en veldig fin bursdag, og veldig hyggelig å møte nye folk, og bare hele greia. Jeg synes det er så gøy, selv om jeg blir supernervøs når jeg skal møte nye folk. Så nå så vet jeg ikke helt, jeg er litt sånn, hva skal jeg gjøre med livet mitt? Fordi jeg er så sliten, og så tenker jeg, altså jeg er fyllesyk, og da blir det sånn mental breakdown humør. Så nei, jeg vet ikke, jeg skal bare slappe av nå og redigere den vloggen her, og så få den ut i morgen. Det har vært en utrolig fin helg, og jeg er kjempetakknemlig for alle folk nøy rundt med. Så jeg har fått høre at jeg prater alt for lavt i videoene mine, fordi jeg er en stille mus. Jeg liker ikke å gjøre så mye ut av meg og driver å skrike og sånt. Bare sånn at når jeg er på fylla, så blir vippene helt sånn... Jeg er aldri på fylla, så å si. Jeg drikker veldig sjeldent. Det er ikke så mye mer å vlogge, egentlig. Denne vloggen, og denne blir kjempekort, men sånn kommer det til å bli. At noen vlogger blir kjedeligere enn andre, og ja...
Så jeg håper dere forstår det, og forstår at jeg ikke vil filme alt hele tiden. Jeg vil jo heller være med menneskene enn å filme dem. Men på tirsdag så skal jeg til Oslo igjen, og mest sannsynlig på torsdag også. Så det blir Oslo Week, og til Oslo og filme med 4. etasje på tirsdag. Så skal jeg filme med Splay og, jeg vet ikke om jeg kan si, Vita på torsdag. Så dette blir gøy. Tusen takk for at du så på denne vloggen, og hvis du likte den, gi den en thumbs up, og så ses vi. Ha det!